Under de 2 månedene med mørketid, min mann ble en annen person. Jeg våknet midt på natten, og mannen min sto ved vinduet, helt ubevegelig, og stirret ut i intet av det arktiske mørket. Da jeg rørte ved skulderen hans, snudde han ansiktet mot meg, og jeg gjenkjente ikke mannen som sto der. Øynene hans var tomme, uttrykket hans var noen jeg aldri hadde sett før. I det øyeblikket innså jeg at noe forferdelig skjedde i Tromsø, og at det kanskje var for sent til å redde mannen jeg elsket. Mitt navn er Ingrid, jeg er 34 år, og dette er historien om hvordan jeg nesten mistet mannen min under mørketiden, perioden med mørketid som forvandler Nord-Norge til et sted hvor solen ikke går opp over 2 måneder. Folk som aldri har bodd her forstår ikke hva det betyr å leve uten sollys. De forstår ikke hvordan fraværet av solen kan endre et menneske fullstendig, og forvandle noen vennlig til noen ugjenkjennelig. Alt begynte i oktober, da Erik og jeg flyttet fra Oslo til Tromsø. Mannen min hadde nettopp fått en drømmejobb som ingeniør i et fornybar energiselskap. Vi var spent på flyttingen, til tross for alle advarslene vi fikk. Min mor, som ble født i Bergen, ba oss innstendig om å tenke oss om. Hun sa at hun kjente historier om familier som hadde flyttet til det ytterste nord, aldri var de samme igjen. Jeg trodde hun overdrev. Hvor feil jeg tok? Erik har alltid vært min trygghet. Vi møttes på Universitetet i Oslo for 10 år siden, og fra første dag var han det mest balanserte, kjærlige og tilstedeværende mennesket jeg noensinne hadde møtt. Han sto opp tidlig hver dag for å lage frokost, overrasket meg med små lapper som ble lagt igjen på kjøleskapet, og hadde uendelig tålmodighet med meg, selv på mine verste dager. Leiligheten vår i Oslo var liten, men den var vår helligdom. På lørdagsmorgenene lagde vi pannekaker sammen mens vi hørte på jazz, og om kvelden så vi filmer innrullet på sofaen med katten vår Freya. Flyttingen til Tromsø skjedde i slutten av september. Byen var fantastisk, omgitt av dramatiske fjell og fjorder som tok pusten fra en. Vi leide et typisk norsk rødt trehus i utkanten av byen, med utsikt over Tromsøsundet. Naboene våre, Lars og Solveig, et eldre ektepar som hadde bodd der i over 40 år, tok imot oss med en tradisjonell kransekake og kaffe. De virket vennlige, men jeg la merke til en bekymring i Solveigs øyne da jeg nevnte at det var første gang vi bodde så langt nord. I løpet av de første ukene i oktober var alt perfekt. Den arktiske høsten hadde en unik melankolsk skjønnhet. Bladene på de få bjørketrærne ble gylne, og himmelen hadde toner av lilla og oransje under solnedgangen som varte i timevis. Erik var begeistret for den nye jobben, kom hjem full av energi, og fortalte om de innovative prosjektene han jobbet med. Vi brukte ettermiddagene på å utforske Tromsø, besøkte Polarmuseet, gikk over Tromsøbrua, drakk kaffe på de sjarmerende kaféene i sentrum. Men så kom november. Og med november kom mørket. Den 21. november gikk solen opp for siste gang. Jeg var ikke forberedt på den psykologiske virkningen av det. Det er ikke bare fraværet av lys, det er følelsen av at noe grunnleggende har blitt stjålet fra deg. Himmelen forblir i en evig tilstand av blålig skumring i noen timer ved middagstid, men deretter er det bare mørke. Mørke klokken 8 om morgenen, mørke klokken 3 om ettermiddagen, mørke når du går til sengs og mørke når du våkner. De første endringene i Erik var subtile. Han begynte å sove mer. Til å begynne med trodde jeg det bare var tretthet fra jobben. Men så begynte han å ligge i sengen til 10-11 om morgenen i helgene. Når jeg prøvde å vekke ham, ble han irritert, noe som var helt utenfor det normale. Erik hadde aldri vært en irritabel person. I den andre uken av desember sluttet han å lage frokost. Lappene på kjøleskapet forsvant. Når jeg spurte om alt var i orden, bare ristet han på hodet og mumlet at han var trøtt. Øynene hans, som alltid hadde vært så uttrykksfulle, begynte å virke stive, fjerne. Jeg prøvde å opprettholde rutinen vår. Jeg lagde middag hver kveld, favorittrettene hans, fårikål, det tradisjonelle norske lammelammestuen, kjøttkaker med potetmos og brunsaus, grillet laks med dillsaus. Men Erik bare prikket maten på tallerkenen, spiste noen biter uten å virkelig smake noe. Samtalene under middagen, som tidligere hadde vært livlige og fulle av latter, ble til ubehagelig stillhet bare avbrutt av lyden av bestikk. Jobben begynte å ringe. I begynnelsen var det høflige meldinger som spurte om Erik hadde det bra, om han trengte noe. Deretter ble telefonene hyppigere, mer bekymret. Erik hadde vært borte 3 dager på rad uten å varsle. Da jeg konfronterte mannen min om dette, eksploderte han for første gang. Jeg kommer aldri til å glemme det øyeblikket. Vi var i stuen, mørket presset mot vinduene til tross for at klokken bare var 4 om ettermiddagen. Jeg spurte forsiktig om jobben, og Erik reiste seg fra stolen så brått at han veltet kaffekoppen som sto på bordet.
Han ropte til meg og sa at jeg ikke forsto noe, at han ikke lenger kunne tåle å gå til stedet, at fluorescerende lys på kontoret brant i øynene hans, at kollegene så på ham på merkelig måte. Hendene hans skalv mens han snakket, og det var en desperasjon i stemmen hans som skremte meg dypt. Etter utbruddet var han stille i timevis, og satt i mørket i stuen uten å tenne lysene. Da jeg prøvde å tenne lampene, ba han, nesten tiggede, om at jeg skulle la dem være av. Han sa at det kunstige lyset gjorde vondt, at bare mørket ga trøst. Det var på den tiden jeg virkelig begynte å bekymre meg. Jeg søkte etter informasjon på nett om sesongdepresjon, om den sesongavhengige affektive lidelsen som påvirker så mange mennesker i nord. Jeg leste vitenskapelige artikler, diskusjonsfora, rapporter fra andre mennesker som bodde i Arktis. Alle snakket om viktigheten av kunstig lys, av lysterapilamper, av vitamin D. Jeg kjøpte umiddelbart en dyr terapilampe, en av de som etterligner sollys. Da jeg viste Erik, i håp om at han ville være takknemlig, så han på apparatet med et uttrykk av avsky og forlot rett og slett rommet. Julen nærmet seg. I Oslo hadde dette alltid vært vår favorittid på året. Vi dekorerte leiligheten vår sammen, så de norske julefilmene, lagde pepperkaker i tradisjonelle former. Men i år nektet Erik å delta i noen forberedelser. Da jeg hengte opp julelysene på verandaen, var han synlig ukomfortabel og ba meg om å ta dem ned fordi de plaget ham. Jeg prøvde å snakke med naboene våre om hva som skjedde. Solveig inviterte meg til te hjemme hos seg en ettermiddag. Vi satt i det koselige kjøkkenet hennes, dekorert med tradisjonelle norske tekstiler og familiebilder som dekket generasjoner. Hun holdt hånden min og sa noe som gjorde meg enda mer redd. Hun fortalte at for 40 år siden, under hennes første mørketid i Tromsø, hadde Lars gått gjennom noe lignende. Han hadde blitt så deprimert at han forsvant i 3 dager, og ble funnet i en forlatt hytte i fjellene, uten minne om hvordan han hadde kommet hit. På dette tidspunktet vil jeg gjerne ta en pause og spørre hvor du ser denne videoen fra. Har du noen gang gått gjennom noe lignende? Kjenner du noen som har lidd av mørketid eller dyp sesongdepresjon? Legg igjen i kommentarene, jeg vil virkelig gjerne vite historien din og hvordan nå. Tilbake til fortellingen min. Etter samtalen med Solveig visste jeg at jeg måtte handle. Jeg bestilte en time med en psykolog som spesialiserte seg på lidelser relatert til mørketid. Overtale Erik til å gå var en kamp. Han nektet først og sa at han ikke var syk, at han bare trengte tid. Men etter mye insistering, og en spesielt skremmende krise der jeg fant han gråtende på badet midt på natten, gikk han endelig med på det. Doktor Hansen var en mann i 50-årene, med en beroligende ro og vennlige øyne. Kontoret hans var bevisst opplyst med lamper som etterligner naturlig lys, og veggene var malt i varme toner av gult og oransje. Under den første konsultasjonen forklarte han at det Erik gikk gjennom var mer alvorlig enn vanlig sesongdepresjon. Det var et alvorlig tilfelle av sesongavhengig affektiv lidelse, kombinert med det som så ut til å være symptomer på depersonalisering. Erik gikk gjennom en prosess da hans egen identitet løste seg opp i mørket. Den menneskelige hjernen ble ikke designet for å fungere uten sollys i lange perioder. Mangelen på lys påvirker dypt vår produksjon av serotonin og melatonin, hormoner som er avgjørende for å regulere humøret vårt, søvnen og identitetsfølelsen. I ekstreme tilfeller, som Eriks, kan personen begynne å føle at de ikke lenger er seg selv, som om de levde i en permanent drøm eller observerte sitt eget liv utenfra. Behandlingen inkluderte intensiv lysterapi, tilskudd av vitamin D i høye doser, antidepressiv medisinering og ukentlige terapiøkter. Men doktor Hansen var ærlig med oss. Han sa at bedringen ville være langsom, og at de neste månedene ville være utfordrende. Januar ville være spesielt vanskelig fordi det ville være toppen av mørket, det fjerneste punktet fra lysets retur. Jeg prøvde å følge alle anbefalingene religiøst. Jeg etablerte en streng rutine. Vi våknet 7:00 om morgenen, uavhengig av hvordan Erik følte seg. Han brukte 30 minutter foran terapilampen mens vi spiste frokost. Jeg lagde næringsrik mat, rik på omega-3 og vitamin D. Jeg tvang korte turer i løpet av de få timene med skumring ved middagstid, selv når Erik motsto seg. Men til tross for all innsatsen fortsatte han å bli verre. Mannen jeg hadde giftet meg med forsvant foran øynene mine. Erik begynte å ha fullstendig uregelmessige søvnmønstre. Noen netter var han våken til 5 om morgenen, bare sittende i mørket. Andre ganger så han i 16 timer i strekk. Han sluttet å dusje regelmessig. Hans personlige hygiene, som alltid hadde vært upåklagelig, forverret seg. Han brukte de samme klærne i flere dager. Det som skremte meg mest var øynene hans. Når han så på meg, var det som om han så gjennom meg, ikke på meg.
Det var som om personen jeg elsket hadde gått sin vei og bare etterlatt et tomt skall. Noen ganger fikk jeg ham til å mumle alene, samtaler som ikke ga mening, som om han snakker med noen som ikke var der. Januar kom og brakte med seg det mest skremmende øyeblikket i hele denne prøvelsen. Det var en tirsdag, jeg husker det perfekt fordi det hadde vært min 34-årsdag dagen før, en dato som gikk helt upaktet hen. Klokken var 3 om morgenen da jeg våknet og innså at Erik ikke var i sengen. Jeg reiste meg umiddelbart, hjertet mitt akselererte. Jeg lette gjennom hele huset og tente lysene i hvert rom. Jeg fant inngangsdøren åpen, og slapp inn den kalde januarluften. Temperaturen var på -15 grader. Jeg løp ut, barbent i snøen, og ropte Eriks navn. Mørket var absolutt, undertrykkende, kveldende. Jeg brukte mobilens lommelykt til å lete, hjertet mitt banket så hardt at jeg kunne høre det i ørene. Det var da jeg så ham. Erik sto midt i hagen, var dekket av snø, iført bare en t-skjorte og pyjamasbukser, helt barbent. Han sto stille, ubevegelig, med armene åpne, ansiktet vendt opp mot den svarte himmelen. Da jeg nærmet meg, kunne jeg se at han gråt, tårer frøs på kinnene hans. Jeg løp bort til ham, ropte navnet hans og ristet skuldrene hans. Han var iskald ved berøring, leppene begynte å bli blå. Men det som terroriserte meg var da han sa da han endelig fokuserte øynene på meg. Med en merkelig rolig stemme hvisket han at han hadde sett noe i mørket, at mørket hadde snakket til ham og lovet fred hvis han bare overga seg til det. Jeg klarte å dra ham tilbake inn i huset. Jeg ringte umiddelbart doktor Hansen, som instruerte at de skulle ta Erik til det psykiatriske akuttmottaket. Det var den lengste natten i livet mitt. Jeg satt i venterommet på sykehuset, lukten av desinfeksjonsmiddel fylte lungene mine, og jeg lurte på om jeg ville miste mannen min for alltid. Jeg lurte på om beslutningen om å flytte til Tromsø hadde ødelagt mannen jeg elsket. Erik ble innlagt i en uke. I løpet av den tiden ble behandlingen intensivert. De justerte medisinene hans, implementerte mer aggressive terapier, og han hadde daglige økter med psykiatere som spesialiserte seg. Jeg besøkte ham hver dag, satt ved siden av sengen hans, holdt hånden hans og snakket om minnene våre i Oslo, om planene våre for fremtiden, om hvor mye jeg elsket ham. Sakte, veldig sakte, begynte jeg å se små tegn på at min Erik kom tilbake. En dag smilte han da jeg fortalte en dum spøk. En annen dag klemte han hånden min tilbake da jeg holdt hans. Han begynte å stille spørsmål om Freya, katten vår, og spurte om hun spiste godt, om hun savnet meg. Det var små øyeblikk, men for meg var de alt. Da Erik ble utskrevet, inngikk vi en pakt. Vi ville gjøre alt vi kunne for å overleve resten av mørketiden, men når solen kom tilbake, ville vi revurdere livet vårt i Tromsø. Kanskje dette stedet ikke var for oss, og det var greit. Det var ingen skam i å anerkjenne våre grenser. De påfølgende ukene var viet til gjenoppbygging. Vi etablerte en enda mer strukturert rutine. Erik brukte terapilampen sin religiøst. Vi tvang oss selv til å gå ut av huset i løpet av dagen, selv om det bare var i 15 minutter, for å oppleve det lille omgivelseslyset som var tilgjengelig. Jeg begynte å lage retter som Erik alltid hadde elsket, og prøvde å koble ham til igjen med glade minner gjennom mat. Han tok medisinene sine uten feil, og vi fortsatte de ukentlige øktene med doktor Hansen. Men viktigere enn alt dette, vi snakket. Vi snakket om alt som skjedde, om frykten hans, om hvordan han følte seg. Erik beskrev opplevelsen av dyp sesongdepresjon på en måte som knuste hjertet mitt. Han sa det var som om hans essens ble sugd av mørket, som om hver dag uten sol slettet litt mer av hvem han virkelig var. Han sa at han hadde øyeblikk hvor han ikke kunne huske hvordan det var å føle glede, hvordan det var å le, hvordan det var å føle solens varme på huden. Vi snakket også om skyld. Erik følte seg forferdelig skyldig for alt jeg hadde gått gjennom, for alle gangene han hadde dyttet meg bort, for de harde ordene, for frykten han hadde forårsaket. Jeg holdt ansiktet hans mellom hendene mine og sa gjentatte ganger at det ikke var hans feil, at han var syk, at psykiske sykdommer er like ekte som fysiske sykdommer. Februar brakte en uventet gave. Vi begynte å se de første tegnene på at lyset kom tilbake. Det var ikke solen ennå, men skumringen ved middagstid ble litt klarere, varte litt lenger. Disse ekstra minuttene med lys gjorde en stor forskjell. Erik begynte å få mer energi. Han gikk tilbake til jobb, i utgangspunktet bare noen timer om dagen, og økte gradvis etter hvert som han følte seg i stand til. Selskapet var overraskende forståelsesfullt. Eriks leder, som også hadde vokst opp i Nord-Norge, forsto perfekt hva som hadde skjedd. Han justerte Eriks arbeidsmengde, tilbød fleksible timer og sørget for at han hadde tilgang til et godt opplyst arbeidsområde. I midten av februar skjedde det noe magisk. Lars,
naboen vår, banker på døren vår en tidlig morgen, med et stort smil i ansiktet. Han sa at om noen dager ville vi ha soloppgangen, den første soloppgangen etter måneders mørke. Han og Solveig inviterte oss til å gå opp til Storstein med dem for å se på arrangementet. Det er en tradisjon i Tromsø. Hundrevis av mennesker går opp på fjellet for å være vitne til solens retur. Dagen kom endelig. Det var 21. januar, nøyaktig 2 måneder etter den siste solnedgangen. Erik og jeg forberedte oss nøye og kledde oss i de varmeste klærne våre. Vi gikk opp fjellet ved hjelp av fjellheisen Teibanen sammen med dusinvis av andre Tromsø-innbyggere. Atmosfæren var en av feiring, men også av dyp lettelse. Alle der forsto hva det betydde å overleve mørketiden. På toppen av fjellet var utsikten spektakulær. Vi kunne se hele Tromsøbyen spredt nedenfor, lysene blinke i mørket før daggry. Fjorden var rolig og reflekterte stjernene. Og så, sakte, begynte horisonten å endre seg. Et snev av oransje dukket opp, så rosa, så gyllen. Jeg holdt Eriksson mens vi observerte. Tårer rant fritt nedover ansiktet mitt. Da de første solstrålene endelig dukket opp over horisonten, brøt mørket i måneder, gikk en kollektiv mumling av beundring gjennom mengden. Noen folk gråt åpent, André omfavnet hverandre, noen ble bare stille og absorberte lyset. Jeg så på Erik og så noe jeg ikke hadde sett på flere måneder. Tårer rant nedover ansiktet hans også, men han smilte. Det var et ekte smil, det smilet jeg hadde blitt forelsket i for år siden. Han klemte hånden min, trakk meg inn i en tett klem og hvisket i øret mitt at han elsket meg, at han angret på alt, at han lovet å kjempe hver dag for å gå tilbake til å være mannen jeg fortjente. I det øyeblikket, på toppen av det fjellet, badet i lyset fra solen som vi ikke hadde sett så lenge, visste jeg at vi kom til å ha det bra. Det ville ikke bli lett, og vi måtte ta vanskelige avgjørelser om fremtiden vår i Tromsø, men vi overlevde det verste. Vi overlevde sammen. I månedene som fulgte, mens dagene gradvis ble lengre, fortsatte Erik å bli bedre. Det var ikke en lineær bedring, det var opp- og nedturer, gode dager og vanskelige dager. Men den generelle trenden var positiv. Han gikk tilbake til jobb på heltid. Vi begynte å utforske Tromsø igjen, denne gangen med sol, oppdaget at byen hadde en helt annen skjønnhet når den var opplyst. Vi gikk i fjellene, nå dekket av ville arktiske blomster. Vi gikk for å se hvaler i fjorden. Vi deltok i Midnight Sun-festivalen, hvor solen ikke går ned i flere måneder, den eksakte motsatte av det vi nettopp hadde opplevd. Erik lærte meg å fiske laks i de krystallklare elvene som omgir byen. Vi gjenoppdaget gleden ved å være sammen. Men vi tok også en viktig beslutning. Selv om Erik var bedre, erkjente vi begge at vi kanskje ikke var laget for å bo så langt nord permanent. Traume fra mørketiden hadde vært for dypt. Erik fant en lignende stilling i selskapet sitt, men i Bergen, mye lenger sør, hvor selv om vinteren er mørke, er det ikke hele måneder uten sol. Vår flytting til Bergen er planlagt til september. En del av meg føler tristhet over å forlate Tromsø. Vi har fått venner her, Lars og Solveig ble som familie for oss. Vi lærte verdifulle leksjoner om motstandsdyktighet, om viktigheten av mental helse, om grensene for menneskelig tilpasning. Men vi vet at dette er den riktige avgjørelsen for oss. Doktor Hansen fortalte oss noe i vår siste økt som ble med meg. Han sa at det ikke er noen skam i å erkjenne at visse miljøer ikke er kompatible med vår biologi eller psykologi. Noen mennesker trives i Arktis, tilpasser seg mørket uten store problemer. Andre, som Erik, kan rett og slett ikke. Og det er greit. Mot ligger ikke i å vedvare i en situasjon som ødelegger oss, men i å erkjenne våre grenser og gjøre nødvendige endringer. I dag, mens jeg skriver denne historien, er vi midt i den arktiske sommeren. Solen går ikke ned, skinner 24 timer i døgnet. Det er surrealistisk og vakkert på en helt annen måte. Erik sitter på verandaen og leser en bok, Freia rullet sammen i fanget hans. Han bruker solbriller fordi selv ved midnatt er solen høyt på himmelen. Jeg ser på ham og ser mannen jeg giftet meg med. Han kom tilbake. Ikke helt den samme, opplevelsen endret oss begge på dype måter, men han kom tilbake. Det er fortsatt arr, det er fortsatt øyeblikk av angst når vi tenker på neste vinter, men vi er sammen og vi overlever. Denne opplevelsen lærte meg mye om skjørheten til det menneskelige sinnet, også om dets utrolige motstandsdyktighet. Jeg lærte at kjærlighet betyr å stå ved siden av noen i de mørkeste øyeblikkene, bokstavelig talt og figurativt. Jeg lærte at å søke hjelp ikke er svakhet, det er styrke. Jeg lærte at miljøet vårt har en dyp innvirkning på vår mentale helse på måter vi ofte undervurderer.
For de som ser på kanskje gå gjennom noe lignende, enten det er sesongdepresjon eller noen annen form for psykisk sykdom, vil jeg at dere skal vite at dere ikke er alene. Det du føler er ekte og gyldig. Ikke vær redd for å søke hjelp. Snakk med fagfolk, vær ærlig om hva du går gjennom, og husk at akkurat som solen alltid kommer tilbake etter mørketiden, kan lyset komme tilbake til livet ditt også. Hvis du kjenner noen som sliter, vær tålmodig. Bedringens reise er ikke lineær. Det vil være dårlige dager selv når det virker som ting blir bedre. Din konstante støtte, din tilstedeværelse, din vilje til å lytte uten å dømme, alt dette betyr mer enn du forestiller deg. Jeg lærte også viktigheten av å kjenne seg selv og sine grenser. Det er et sosialt press for å tilpasse seg, overvinne enhver utfordring, aldri gi opp. Men noen ganger er det sønneste vi kan gjøre erkjenne at en bestemt situasjon ikke er bærekraftig for oss å gjøre endringer, selv om de er vanskelige eller innebærer å innrømme at vi ikke kan håndtere noe. Erik og jeg har nå en plan for fremtiden. I Bergen vil vi fortsatt ha mørke vintre, men håndterbare. Vi har allerede etablert et støttenettverk, funnet en terapeut og kjøpt terapilamper til å ha hjemme. Vi lærte av vår erfaring og forbereder oss bedre. Vi bestemte også at hvert år, i løpet av sommeren, skal vi ta en tur til et solrikt sted. Vi trenger banker med minner om lys og varme for å opprettholde oss i de mørkere månedene. Vi har allerede reservert vår første tur, 2 uker i Spania neste juli. Ser jeg tilbake, er det ting jeg ville gjort annerledes. Jeg ville ha forsket mer på de psykologiske effektene av mørketiden før vi flyttet. Jeg ville ha insistert på forebyggende tiltak fra begynnelsen, som lysterapi og D-vitamintilskudd. Jeg ville ha anerkjent advarselskiltene tidligere og handlet raskere. Men jeg angrer heller ikke helt på opplevelsen. Så vanskelig og skremmende som det var, lærte det oss mye. Det styrket forholdet vårt på uventede måter. Jeg lærte at jeg virkelig ville elske Erik under alle omstendigheter, i lys og i mørke. Han lærte at han kunne stole helt på meg, selv når han ikke kunne stole på seg selv. Vi møtte fantastiske mennesker i Tromsø som lærte oss om motstandsdyktighet og fellesskap. Solveig viste oss at det er mulig å overleve og til og med blomstre i Arktis når det er riktig støtte og kjenner dine egne behov. Lars lærte oss at det ikke er noen skam i å slite med mørket, at det er en menneskelig opplevelse delt av mange som bor på disse ekstreme breddegrader. Naturen rundt oss lærte oss også verdifulle leksjoner. Vi observerte hvordan arktiske dyr tilpasser seg mørket, hvordan plantene overlever den strenge vinteren og blomstrer gjennom våren. Det er sykluser i alt, perioder med dvale og perioder med vekst, og begge er nødvendige. Når jeg forbereder meg på å avslutte denne historien, ser jeg ut av vinduet og ser midnattssolen opplyse fjellene i det fjerne. Himmelen er i toner av rosa og gyllen, vannet i fjorden skinner som diamanter. Det er et syn jeg aldri kommer til å glemme, akkurat som jeg aldri kommer til å glemme mørket som nesten konsumerte oss. Livet fortsetter i sykluser. Det vil være mørke dager, det er uunngåelig. Men det vil også være lysets retur. Alltid. Og så lenge vi har hverandre, så lenge vi har håp og vilje til å søke hjelp når det er nødvendig, kan vi overleve ethvert mørke. Erik har nettopp reist seg fra stolen på verandaen og kommer mot meg. Han smiler, det smilet som lyser opp øynene hans, og spør om jeg vil ta en tur rundt i byen. Freia mjauer og vil ha oppmerksomhet. Der ute fortsetter midnattssolen å skinne og lover at vi fortsatt har mange timer med lys foran oss. Jeg lukker datamaskinen og tar Eriks hånd. Vi skal gå ut og nyte hvert øyeblikk av dette uendelige lyset, fordi vi vet, bedre enn de fleste, hvor verdifullt det egentlig er. Vi overlevde mørketiden. Vi overlevde sammen. Og det er alt som betyr noe. Dette er min historie, historien om hvordan jeg nesten mistet mannen min til polarnatten, og hvordan vi kjempet sammen for å få ham tilbake. Jeg håper at den på en eller annen måte kan hjelpe noen som går gjennom noe lignende. Jeg håper den bringer bevissthet om alvorligheten av sesongbetont depresjon og andre lysrelaterte lidelser. Og jeg håper den bringer håp, for hvis det er noe jeg har lært, er at selv i det dypeste mørket finner lyset alltid en vei tilbake. Hvis denne videoen berørte deg på noen måte, vennligst abonner på kanalen for flere historier som denne. Klikk på bjellen for å motta varsler om nye videoer. Og ikke glem å klikke på kortene som dukker opp på skjermen for å se annet relatert innhold om mental helse og livserfaringer. Ditt abonnement og engasjement hjelper denne kanalen med å vokse og nå flere mennesker som kanskje trenger å høre disse historiene. Tusen takk for at du så til slutten.